Uten. Unntatt. Flaske. Genser. En av kattene sover. En av kattene sover. Salat. Sko. Briller. Av. De bor i et hus uten vinduer. De bor i et hus uten vinduer. Men uten kvinner. Alle unntatt henne. Alle unntatt henne. Han betaler for vinen. Han betaler for vinen. Hun bestiller et bord for oss. Alle, unntatt henne. Hun har på seg et skjerf i stedet for en hatt. Mat er bra for deg. Jeg drikker vann i stedet for brus. Jeg drikker vann i stedet for brus. Jeg drikker vann i stedet for brus. En av kattene sover. Jeg ser alle unntatt jenta. Men uten kvinner. Takk for eplene. Alle unntatt søsteren din er her. Alle unntatt søstrene din er her. Takk for turen.
Drikker han vann I stedet for øl? Drikker han vann I stedet for øl? Jeg bruker aldri bukser uten belte. Jeg ser alle unntatt jenta. Jeg ser alle unntatt jenta. Takk for jordbærene. Alle unntatt henne. Alle unntatt henne. Alle unntatt henne. Jeg drikker vann I stedet for brus. Jeg bruker aldri bukser uten belte. De bor I hus. Et hus uten vinduer. Hva bruker de I stedet for sukker? Jeg bruker aldri bukser uten belte. Han liker genserne. Hennes servitøren serverer salaten.
Det vår vin. Når kommer naboene hjem? Drikker du vinen? Servitøren serverer salaten.